Virker mikrofonen bak deg? Yes, ok. Jeg må innrømme at da jeg fikk høre at jeg skulle snakke på tracket for moderne business intelligence, så var jeg veldig usikker på om det var en god idé. Jeg kan ingenting om business intelligence. Og det konseptet jeg skal snakke om skriver seg fra 1946. Så jeg satt her og følte meg mer og mer utenfor i løpet av forrige foredrag. Helt til foredragsholder sa det at det som jeg skal snakke om, det skal de begynne med snart. Og da følte jeg meg plutselig hjemme igjen. Noe av det verste med den problemstillingen her er at da jeg begynte med dette her, så trodde jeg at denne problemstillingen het Identity Resolution. Så slå jeg på Wikipedia, og der stod at det også het Record Linkage. Og så viste det seg at det er faktisk nesten det samme som Master Data Management. Det er i hvert fall kjernen av Master Data Management. Det er noen som kaller det The Merge-Purge Problem. Deduplisering blir det kalt. Entity Resolution er det noen som kaller det. Og i går så leste jeg et paper fra Oracle, der de sa at dette heter Data Matching, også kjent som Record Linkage. Så å google dette her, det er egentlig litt av en utfordring, for å si det pent. Det jeg egentlig snakker om er, hvis du har to forskjellige records, som representerer samme type ting, hvordan avgjør man om de representerer den samme tingen ute i den virkelige verden? Her har vi data fra DBpedia, en databaseutgave av Wikipedia, kan vi si. Andre er en geografisk database som heter Mondial. Er Samoa det samme som Vest-Samoa? Kanskje, kanskje ikke. Spørsmålet er, hvordan finner vi ut av det her automatisk? Hvordan får vi en maskin til å gjøre det? Og når dukker den problemstillingen opp? Det klassiske er selvfølgelig når du har to datasett som du skal koble på tvers. Og når kan du ønske å gjøre det? Jo, forrige foredragsholder hadde en fantastisk illustrasjon av alle de her fusjonene. For hver sånn fusjonskobling, så får du ett CRM-system til der du må gjøre dette. Så dette er en problemstilling som oppstår hele tiden. Den andre er inni et datasett. Det finnes masse tilfeller av at folk sitter og legger inn data, og så er for eksempel brukergrensesnittet dårlige, eller de som legger inn er late, og så legger de inn de samme dataene om igjen, om igjen, om igjen. De samme kundene mange ganger. En annen variant er at modelleringen er dårlig, sånn at kunder og leverandører ligger i hver sin tabell, men det er de samme firmaene. Og så får du duplikater på den måten. En annen festlig variant er når man mottar data utenifra. For å ta et eksempel, UDI får søknader om D-nummer til folk som har kommet til Norge. Byråkratene har en tendens til å være litt late, så de fyrer gjerne av gårde en sånn søknad, dersom personen ikke har et D-nummer allerede. Da får du gjerne mange søknader for samme person. Hvordan vet du det? Nei, si det. Det skal vi komme tilbake til. Det her problemet er ganske tricky på den måten at det stiger med kvadratet av antall objekter som du skal sammenligne. Sagt på en annen måte, hvis du har 1000 records, så må du faktisk sammenligne alle parrene. Da har du 1 million sammenligninger. Hvis du har 1 million records, så sitter du faktisk på 1000 milliarder sammenligninger. Så det her stiger noe vanvittig fort, og det er et av de sentrale problemene. I tillegg så kan du ikke sammenligne verdiene nøyaktig. Kundenavn og hva det måtte være, de skrives forskjellig. Med små variasjoner eller store variasjoner, alt etter sånn. Og det å tolke dataene, altså problemet er vanskelig i seg selv, for selv for mennesker kan det her være en stor utfordring. Jeg gikk gjennom kundedatabasen til Hafslund og fant to personer som hadde samme etternavn, forskjellig fornavn, samme fødselsdato og samme adresse. Er det én person eller er det to personer? Jeg kom til at de måtte være tvillinger. Jeg vet det ikke, det var min gjetning. Problemstillingen, som jeg sa til å begynne med, er overhodet ikke ny. Statistikerne har hatt dette her som et problem i alle år. Hvis du har duplikater i et datasett, så vil det forskyve estimatene du gjør ut fra datasettet, og ofte så får du to forskjellige datasett som må syes sammen før du kan gjøre noen analyser. Og de kaller dette her record linkage. Og kom altså opp med begrepet i 1946. Det var litt av et sjokk for meg som utdannet informatiker at det fantes et sånn helt fagfelt som har eksistert i 30 år da jeg ble født, som jeg aldri har hørt om, men sånn er det altså.
Hvis man skal google, så er den der fin. Det er på en måte den felles matematiske modellen som brukes for dette her. Og den dukker opp stadig vekk, det her Oracle paperet om data matching, som snakker om hvordan du slår sammen kundedataene dine. De peker på det paperet der, for eksempel. Grunnleggende ideen er at man tar to records, stiller dem opp ved siden av hverandre, så sammenligner man på tvers av felt. Her har de samme navn, da sier vi at det er 90% sjans for at dette er samme firma. Organisasjonsnummer har vi dessverre bare for den ene, da har vi ikke lært noen ting. 50-50. Postadressen er den samme, ok, litt større sjans for at jeg liker. Samme land, ikke så veldig mye større sjans for at jeg liker. Adressen er lik, men det ser ikke vi. Så da regner vi som en liten sjans for at de er ulike, og så ender vi opp med at 93% sjans for at dette er samme. Og så setter du en threshold for hva du vil akseptere, og så kan du gjøre dette over alle par med records, hvis du har ekstremt god tid. Det finnes en standardalgoritme for dette som brukes av statistikerne, nettopp for å unngå det her at med en million records så blir du stående i uker og måneder og sammenligne. Og det de gjør er at de lager også en nøkkel. De trekker ut små biter av hvert felt, og så slår de det sammen til én streng, og så sorterer de alle dataene på det, og så sier de, nå skal jeg sammenligne 100 records på hver side av der min record havna i den rekkefølgen. Jeg leste om det og tenkte at det her hørtes egentlig utrolig dumt ut. Det har en del utfordringer. For eksempel så må du da finne ut hvordan du skal produsere den nøkkelen. Og så må du da lagre alt sortert på den nøkkelen. Det er heller ikke trivielt. Og det koster en del bare å sortere en million records, så vi har ikke gjort det sånn. Når det gjelder strengsammenligning, vanligvis så tenker man på det som at du tar to strenger, du stiller dem opp ved siden av hverandre, og så sier du ja, nei, dette er det samme. Det er ikke det vi er ute etter her. Det vi er ute etter er å si noe om avstanden mellom dem. Altså hvis du har et navn på 15 bokstaver, og alle bokstavene er forskjellige, så kan vi kanskje si at avstanden er stor. Hvis det er én bokstav som er forskjellig, så er ikke avstanden så veldig stor. Og det her finnes det, ja, eksempel John Smith bytter om HN. Det er ikke helt det samme navnet, men det er faktisk fryktelig likt. Dette er det laget mange algoritmer for. Dessverre så er det ikke sånn at man kan si den algoritmen er den beste. Det kommer an på hva slags data du skal sammenligne. Og de er forskjellige i den måten at noen av disse algoritmene er veldig ivrige på å si at ting er det samme, mens andre er mer konservative. Det de gjerne har felles er at de er dyre å kjøre de også. Så det er gjerne sånn at sammenligningstiden stiger med kvadratet av antall bokstaver her også. Så når du da skal gjøre 1000 milliarder sammenligninger med veldig treige sammenligningsalgoritmer, så begynner du å få noen utfordringer. Eksempler på algoritmer. Den mest kjente er den som heter Levenstein, som egentlig er utrolig enkel. Den sier hvor mange redigeringsoperasjoner du må gjøre for å komme fra streng nummer 1 til streng nummer 2. Hvis du må sette inn to bokstaver, da har du en edit distance på 2. Enkelt og greit. Det må vi selvfølgelig oversette til en sånn distance metric som tar hensyn til hvor lang er strengen, men det er egentlig trivielt. Amerikanske folketellingsbyrået, US Bureau of the Census, har laget den algoritmen her, som jobber på personnavn. Den er ekstremt ivrig. Så lenge navnene i det hele tatt ligner på hverandre, så synes Jaro Winkler at dette er samme greia. Og så finnes det da en hel drøss med andre, men det skal vi ikke gå inn på. Det jeg kan si er at den beste ofte er den nederste her, som tar hensyn til hvor ofte termene i strengen forekommer. Altså hvis to personer heter Hans Hansen, så forteller ikke det deg så veldig mye. Hvis vedkommende har et veldig sjeldent navn, derimot, og det er helt likt, så er sjansen for at det er samme person mye større. Og det er sånne ting som man kan ta hensyn til. Dette her finnes det masse verktøy for allerede. Det finnes en god del kommersielle verktøy, som typisk er sånn, du ser med en gang av nettsiden at dette her er svære og omfattende greier, og det kommer til å ta hundrevis av timer bare å anskaffe. Det var ikke så aktuelt for oss. Så vidt jeg kan se, så følger de akkurat de samme prinsippene. Sikkert kjempebra verktøy, jeg aner ikke, jeg har aldri prøvd noen av dem. Så finnes det en rekke åpen kildekodeverktøy, og de er da typisk laget av statistikere.
ikke IT-folk, og det betyr da gjerne at strålende konfigurering og ypperlige matematiske modeller og forlanger at dataene må ligge på bestemte steder og at alt skal kjøres i en smell. Altså veldig rigid arkitektur. Vi på Hafslund, jeg skal komme tilbake til denne casen som jeg brukte til mot slutten, valgte å lage vår egen. Nå skal jeg si litt om hvorfor det og hva prosjektet var og alt det her. Prosjektet blir presentert 2:30 i Helsingfors. Uheldigvis feil rekkefølge, men hvis dere vil ha konteksten for dette her, så kan dere gå på den presentasjonen. Den rett etter denne. På Hafslund så integrerer vi også data fra flere kilder, av grunner som ikke jeg har tid til å gå inn i nå. Her har man duplisering i ERP-systemet i leverandørtabellen. Man har firmaer i Hafslundsfæren i en tabell, kunder i en tredje. Her går de samme igjen på tvers hele tiden. Masse duplikater. Delvis så skyldes de duplikatene her, tror jeg, at det brukergrensesnittet ikke er så veldig vennlig mot de brukerne som skal legge inn ting, uten at man skal gå dypere inn i det. Så skal vi i tillegg da sy inn ting som ligger i CRM, og det har jo ikke noen forbindelse med systemet her i det hele tatt. Dermed får du enda flere duplikater, så skal billing inn, og de her har sikkert sine egne duplikater de også. Eller jeg vet at de har det. Jeg ligger to ganger der. Vi hadde krav til at det måtte være lett å konfigurere dette systemet. Altså, vi vet ikke på forhånd i vårt prosjekt nøyaktig hvilke data vi skal måtte jobbe med og hvilke datakilder. Så vi må kunne sette opp nye kilder enkelt. Det kravet der tror jeg vel egentlig alle verktøyene som jeg har sett møter på en eller annen måte. Må også skalere til store datamengder. Når CRM alene har 1,4 millioner kunder, da er vi oppe i 2 billioner sammenligninger med en gang. Og da detter faktisk mange av de statistikkverktøyene ut, så vidt jeg kan se. I tillegg så må du også ha et grensesnitt, sånn at vi kan koble det inn i den arkitekturen som vi har. Og der ramler vel egentlig resten av de her åpne kildekodeverktøyene ut. I tillegg så må vi også kunne motta nye data hele tiden og oppdatere våre teorier om hva som er det samme og hva som er forskjellig on the fly etter hvert som vi får ny informasjon. Og det klarte vi rett og slett ikke å finne noe som gjør det. Så vi lagde vår egen, og den fikk jeg også lov av Hafslund til å legge ut som åpen kildekode, så det ligger her hvis det er noen som er interessert i det. Jeg likte ikke den nøkkeltilnærmingen, så jeg har kort og godt ikke brukt den. I stedet så blir dataene indeksert opp med søkemotoren Lucene, som også er åpen kildekode. Og det er den vi bruker for å finne da de potensielle rekordene som vi skal sammenligne med. Jeg dro gjennom 1 million records med eksakt strengsammenligning, og det gikk på 10 minutter på min laptop, og da tenkte jeg, det her er sikkert greit nok. Det burde duge. Ja. Hvordan det fungerer? Du setter opp datakilder, som trekker ut dataene av en database eller hva det måtte være, mapper det over til den interne representasjonen som verktøyet bruker, og så renser opp i strengverdiene, det skal jeg komme tilbake til, akkurat hva som skjer der. Så blir det indeksert ned i Lucene-indeksen, så tar man de samme rekordene over hit, og så søker man etter dem i Lucene-indeksen. Så gjør man da grundigere sammenligning med fancy algoritmer og alt sammen her, og så kobler man sammen de som man tror er de samme. Egentlig latterlig enkelt, det er ikke spesielt vanskelig å skjønne hvis man begynner å grave i kildekoden. Ups. Denne datarensingen får inn tekst som har artige fnutter og små og store bokstaver og litt space her og litt space der, det vasker vi vekk. Vi prøver å fjerne alle de variasjonene i dataene som ikke betyr noe, rense bort det, normalisere det mest mulig. Og her er det mulig å plugge inn sin egen kode for å gjøre det, eller skal man bruke ting som er der allerede for å få best mulig vasking. Vi kan lese inn komma-separerte filer, andre database, semantiske data, sammenligne på en drøss med måter, og så videre. Egentlig sånn som man ville forvente. Så her er for eksempel både Levenstein og Jaro Winkler, om man vil ha det. Ja. XML-syntaks for å sette opp sammenligningen. API selvfølgelig, for det måtte vi ha. Og etter hvert som dette produktet har blitt utviklet videre utover det Hafslund gjorde, så er det to måter å kjøre det på. Det ene er når du sier jeg skal bli kvitt duplikater. Da må alle records sammenlignes med alle andre. Den andre varianten er mer tradisjonell record linkage, der du har to datasett.
og så skal du finne beste match på tvers, så du antar at ikke det duplikater I de to settene. Det nesten samme algoritme, men det litt grann forskjellig. Jeg tenkte jeg skulle kjøre et eksempel, for det her litt krøkket å forstå hvis man ikke har, sett det I praksis. Det som kinkig med akkurat dette her, at for å få gode data, så må du gjerne ha noe som handler enten om virkelige firma eller virkelige mennesker. Det har jeg ikke noe lyst til å vise og pelme rundt I foiler og sånn. Så jeg fant to geografiske datasett. Den her Mondial geografiske databasen, og DBpedia, som da egentlig en screenscraping av Wikipedia. Og prøve å sy sammen landene I de to datasettene. Og hvordan kan vi gjøre det? Man har jo ID-er, de helt forskjellige, ikke noe felles I det hele tatt. Vi har navn. Forbløffende nok så de stadig vekk forskjellige. Så har vi noe som heter founding date her og independence date der. Det valgte jeg ikke å bruke. Navn kan vi bruke. Hovedstad, det kan vi bruke. De jo ikke alltid like de heller. Og flatareal har vi også valgt å bruke. Så jeg har tre egenskaper I det eksempelet her som vi kan sammenligne på. Konfigurasjonen, da har jeg satt opp en gruppe her og en gruppe der. Da vet verktøy at nå skal jeg koble på tvers, jeg skal ikke gjøre deduplisering. Så mapper vi rett og slett første kolonne her til ID, andre kolonne her til navn, tredje til areal. Her I den andre fila kan vi mappe fra feltnavn. Setter vi opp hvordan det skal vaskes. Har jeg lagt noen egne, for den DBPD har jeg lagt noen egne regler som da... Ofte så står landnavnet, komma, etter navnet på hovedstaden. Det vil vi ikke ha, så det vasker jeg ut her. Det ikke noe problem I det andre datasettet. Så setter vi opp matchingen, da setter vi rett og slett opp de forskjellige egenskapene, sier hvis det helt likt, hva sjansen for at det samme land? Hvis det helt forskjellig, hva sjansen for at det samme land? Hvordan skal vi sammenligne navn? Jo, det gjør vi med Levenstein. Det gjør vi med hovedstedene også. Her bruker vi tallsammenligning. Hvis de mer enn 70% forskjellige, så sier vi at de forskjellige. Og så har vi satt veldig lav grense for når vi regner det som samme, fordi nå matcher vi på tvers. Vi har ikke deduplisering. Og da kan vi være mye mer løsslupne. Ja, det kan vi hoppe over en teknisk detalj. Vi har kjøret gjennom 217 par med land. Så finner vi altså I riktig 95% av tilfellene. Med bare tre egenskaper å matche på, så ikke det så verst. Ingen feil matcher. Så F-tallet, for de som kjent med det, 97%, det helt greit. Slett ikke verst. Det har jo ofte, det her jo ofte da egentlig en indikasjon på kvaliteten på datasettet like mye som en indikasjon på hvor bra verktøy da. Det må jo sies. Se hvordan jeg på tid her. Ja. Jeg har snakket alt for fort, så vi burde egentlig gå tilbake og så ta det litt grunnere. Du satser på at dere har mange spørsmål. Eksempler. Her har vi Albania I de to datasettene. Litt grann forskjellig flatareal, litt grann forskjellig hvordan hovedstaden skrevet. 98% sjanse for at det det samme kommer vi til. Det bra. Elfenbenskysten, den ene har altså den her fine fnutten. Både her og der. Den andre mangler begge to. Så de litt forskjellige. Samme areal, samme hovedstad. 97,5%. Og det her oppe, de forskjellene der, hvis man bare gidder å sette opp matchingen ordentlig, så ville man jo ha fått de to helt like også. Verre den her. Samoa og Vest-Samoa, det samme? Nesten samme størrelse, samme hovedstad. Vi regner at selv om navnene veldig forskjellige, 82% sjanse, langt over den grensa som vi satte. Kazakhstan, det en sånn fin klassisk translitterering fra kyrillisk problemstilling, med en H som blir med her og ikke blir med der. Litt forskjellig areal, så har de skiftet navn på hovedstaden, men det bare ett datasett som har fått det med seg. Fortsatt 84%. Den her litt sånn, her vi ned over I definisjonsspørsmål. Hvis jeg tolker det datasettet her riktig, så snakker Mondial om en øygruppe, mens DBpedia snakker om en øy, den største øya I øygruppa. Derfor så arealet helt forskjellig. Men du ser hovedstaden den samme, og landet på navnet nok så likt. Vi ender under. Her kan man diskutere, det riktig, det feil? Det tar en stund å finne ut av. Det sånn klassisk når man holder på med det her, at du skulle tro at det var mulig å bare sette opp rekordene ved siden av hverandre og se om det det samme eller ikke, men så enkelt det faktisk ikke.
Serbia versus Serbia og Montenegro. Legg merke til at Montenegro her bidrar med negativt område. Serbia og Montenegro er 20 000 kvadratkilometer mindre. Ja, vel? Vi har kommet til at de er forskjellige. Det kan jo diskuteres. Den må vi nok regne som feil. En av grunnene til at krysslinking er lettere enn deduplisering er at når vi skal matche Samoa, så får vi også valg mellom Vest-Samoa og amerikansk Samoa. Navnene er omtrent like mye forskjellige fra originalen. Men vi ser det at arealet her er helt forskjellig, og hovedstadsnavnet er helt forskjellig. Vi ender på at det er 7% sjanse for at det er de samme. Så vi kan dra den der den grensa vår egentlig veldig langt ned før det begynner å dukke opp noe tull, fordi når ikke det er så mange kandidater på tvers, så blir det omtrent. Så blir det mye lettere. Et problem med den tilnærmingen som jeg bruker er den matchen her. Når jeg sier til systemet du skal sammenligne de to, så kommer den opp med noe som er over grensa, men det dukker ikke opp i outputen. Grunnen til at det ikke gjør det er at vi bruker jo fulltekstsøk for å finne matchene. Kasakhstan med H, Kasakhstan uten H. Lucien finner ikke den. Når vi søker på hovedstaden, så finner vi heller ikke den, for de er også forskjellige. Og dermed så dukker det aldri opp i det sammenligningsstadiet. Lucien har noe som heter Levenstein-søk, der du kan si jeg vil søke etter alt som matcher Kasakhstan med én bokstavs forskjell, for eksempel. Problemet er at Lucien gjør det ved å generere alle strenger som er én bokstav forskjellig fra den, og så søke på alle sammen. Det går ikke så veldig fort. Men i neste versjon så har de laget de har egentlig tatt da et matematisk paper som beskriver hvordan du genererer en tilstandsmotor som kan traversere hele søkeindeksen i parallell på en gang, og implementert Levenstein-søk på den måten, og da blir det problemet borte. Men den er ikke gitt ut enda, så den venter vi spent på. Ja, siden vi har så god tid kan vi snakke om det også. Her er resultatene med det optimale oppsettet. Hvis vi bare bruker eksakt sammenligning, ser vi at det blir vesentlig dårligere resultat, selv i et tilfelle som her, som er egentlig veldig enkelt. Hvis vi ikke vasker, men bruker god strengsammenligning, så er det egentlig ikke så stor forskjell. Hvis vi bruker Jarrow-Winkler til sammenligning i stedet for Levenstein, så finner vi litt flere riktige matcher, men vi får også med noen matcher som er feil, og det er fordi Jarrow-Winkler er utrolig ivrig på å si at to forskjellige strenger er det samme. Hvis vi bruker Soundex, som er enda ivrigere, så detter nøyaktigheten enda mer. Så det har en del å si hvilken algoritme og hvilken variant man bruker. Her oppe har vi også brukt Levenstein. Alle de paperene jeg har lest sier at for personnavn så er den her bedre. Men da skal du helst ta personnavnene skilt, sånn at fornavn og etternavn er hver for seg. Yes, hvordan har vi brukt det her i Hafslund? Vi tar data fra ERP-systemet, samler det inn i en semantisk database her. Jeg har ikke tid til å si så fryktelig mye om hva det egentlig er for noe. Men det er altså ikke en tradisjonell relasjonsdatabase som står i midten her. Derfra så går det data ut, sånn at det som er kunder og leverandører her, det dukker opp som kontakter i Public 360, automatisk. Du kan også legge inn dine egne kontakter i Public 360, og det blir i så fall matet tilbake her. Så går alt inn i søkemotor der. Så skal vi ha en da, CRM og billing, som også skal dumpes inn i det samme datasettet. Dette brukes til arkivering, så du kan for eksempel da, tagge et dokument med en kunde. Og da er det en utfordring hvis Universitetet i Oslo ligger inne som kunde 14 ganger. Så du skal finne dokumentene som ligger på Universitetet i Oslo, så må du også søke 14 ganger. Derfor lagde vi også Duke og la på en sløyfe her. Så at noen av de dataene som er her inne, kunder, ansatte, Hafslund-selskaper, leverandører, de blir dratt ut inn i Duke, og den mater da tilbake det den tror er det samme. Og siden vi bruker en semantisk database her sånn, så kan vi kan uttrykke på en standard måte at vi tror at to ting er det samme. Når du da gjør en spørring her,
så kan du si jeg vil at du skal høre på det som blir sagt om ting som er det samme, og så slå dem sammen automatisk før du kjører denne spørringen. Så resultatet er faktisk at det blir bare ett universitet i Oslo sett fra utsiden. Hvis du vil, du kan også velge å ikke høre på det denne sier, og så se de opprinnelige dataene sånn som de var. Og ikke bare det, men vi ser for oss at det blir mulig å motta et brev fra en kunde før vedkommende er lagt inn i ERP. Registrerer du bare vedkommende som kontakt i 360? Kontakten han er her. Litt senere så blir vedkommende lagt inn i, la oss si, CRM. Kommer inn her. Systemet oppdager at ja, men det er jo den samme som den der kontakten fra 360. Ja vel, så legger vi inn det her. Så er det altså mulig å finne igjen det, selv om det egentlig var tagget feil. Under optimale forhold, selvfølgelig. Hvis du er tilstrekkelig kreativ når du legger inn dataene, så går det ikke. Ja, i tillegg så har vi, det ligger en lokal linkdatabase her nede. Det er støtte for oss å overstyre her sånn, og si det at jeg forstår det, Duke, at du tror at disse to kundene er de samme, men vi vet at de ikke er det. Og da vil den høre på det og slutte å rapportere de to som duplikater ut her. Og dette, som jeg sa, dette oppdateres hele tiden, så det her går flyten hvert 50 minutt, tror jeg det står på. Det vi har opplevd så langt er denne inkrementelle prosesseringen fungerer helt strålende. Linker kommer og går akkurat som de skal. Nå har vi bare 50 000 records så langt, så det, hvis vi hadde hatt et ytelsesproblem, så ville det vært veldig, veldig, veldig flaut. Men det har vi altså ikke. Matchingen, hva? Nei, det ligger jo i Lucene-indeksen fra før. Så du trenger bare det nye, ta det nye og sammenligne med det som er indeksert opp fra tidligere. Ja. For dette er deduplisering, så her blir alt sammenlignet på tvers. Yes. Dataene er nok så grisete, men jeg og mannen som sitter på bordet der, gjorde en gjennomgang og prøvde å finne, er det noen duplikater som vi bommer på? Er det noen matcher som er feil? Vi klarte ikke å finne noe særlig, bortsett fra at vi har, Hafslund har en del selskaper som de eier, som heter sånn mye det samme, og har samme adresse, nemlig Hafslund sitt hovedkontor. Det er gjerne da gamle selskaper som ligger på vent og sånne ting, og de blir slått sammen hele gjengen til en stor kjempegruppe av selskaper som heter nesten det samme, og det er jo en svakhet hos oss. Hvis vi hadde brukt den TF-IDF-sammenligneren som ser på hvor ofte for eksempel Drammensveien 144 forekommer som adresse, så kunne vi kanskje kommet rundt det. Foreløpig så har vi rett og slett kommet til at ikke det er så viktig. Og en ting til som vi har lært er den der, dette er bare vanskelig. Du kan godt sitte der som menneske og si at jeg aner ikke egentlig om dette er samme eller ikke. Spørsmål? Har dere gjort noen forsøk på å feede tilbake i CRM og ERP-systemene for å rydde opp liksom, i feilene? Veldig godt spørsmål. Nei, det har vi ikke. Det var jo egentlig langt utenfor scope for det vi drev med, som arkiv. Nå ligger jo dataene der. Det er lett å lage en rapport, for eksempel, som man kan gjøre dette her. Men så vidt jeg vet, så er det ikke gjort. Flere spørsmål? Skal løpe rundt her. Se. Det var tre som rakk opp handa, så jeg begynner her. Først takk for veldig interessant foredrag. Tenkte på den Lucene-indeksen. Hvis du i CRM-systemet, når de registrerer nye kunder, kunne hatt oppslag mot indeksen, så de er sikre på at de ikke registrerer duplikate kunder. Så altså, tillegg til det som jeg ble sagt her med å rydde opp i CRM-systemet, også ved nyregistrering, så har det vært sikkert ganske smart. Ja, det kan du si at man kunne bygge inn sånne ting direkte i det opprinnelige systemet. Ja, man kunne jo det. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor man ikke gjør det. For å lage, å lage en enkel utgave av noe sånt som det her er nesten latterlig enkelt. Men jeg vet ikke egentlig hvorfor man ikke gjør det. Hvis de hadde gjort det, så ville de jo bare løst en del av problemstillingen. For det er snakk om uavhengige systemer. Så det ville vært duplikater uansett. Det ville bare vært færre. Ok, da var det et spørsmål her.
Det to spørsmål. Det første om det mulig å styre manuelt matching-resultatet hvis man ser at det egentlig ikke skal matches, for eksempel. Eller hvis man ser at det skal matches, det mulig å styre manuelt, sånn at kanskje en saksbehandler kan gjøre det, komme til rette opp etter maskinen har gjort jobben. Det er noe som vi har ønsket å støtte, så her nede, selve komponenten støtter det teknisk, men det er ikke noe brukergrensesnitt her oppe for å gi den tilbakemeldingen. Det er jo ingen stor jobb, men det er også spørsmålet om hvor viktig det er for kunden. Som sagt, det her er arkiv, da, så det er litt, det er ikke core business. Det andre spørsmålet er litt interessert i den semantic-databasen. Kunne du gi noen tips om verktøyvalget og noe sånt? Ja, verktøyvalget er for så vidt den. Virtual. Ja. Ellers kan du gå på den presentasjonen. De sier mer om dette. Ja. Det sa. Var det flere? Hvor mye tid har jeg brukt på å bygge den applikasjonen? Hvor mye vi har brukt på å bygge den? Ja. Jeg gjorde prototypen bare for å se om på en måte det her kunne ha noe for seg på en time. Men selve verktøyet når det er bygd ordentlig, da, vi snakker om noen hundre timer, jeg er ikke sikker på hvor mange. Men det er jo egentlig, altså, det er jo egentlig litt irrelevant, du kan jo bare laste den ned. På en måte. Flere spørsmål? Ok, da avslutter vi, så sier vi takk til deg. Så får du med deg litt vin på kjøpet. Vær så god. Takk.